jeg sender liven til, jeg sender en CR til deg, Alfa. Jeg sender King Julian over til din live. For han spurte om jeg kunne streame mens vi spiller. Så sender jeg han over til deg. Ok. Ready up, Alfa. Ok, to sek. Jeg må bare se på MVP-lista. Her kommer du. Ikke sånn. Let's get it. Er dere klare, eller? Da, vent da. Nei, yeah. Ikke ready. Ok, greit. Jeg skal ikke få skin. Jeg må bare skifte av. Ja. Jeg må bare skifte av. Pick out for skin nå, liksom. Leger. Hei, Twitch. Hvorfor skal vi si leger? Ja, hvorfor skal vi si leger? Hei, Twitch, er du klar for game, eller? Sånn. Du er en av de første i køen, by the way. Fader, kanskje jeg skulle fått meg den kvidversjonen. Marius, gutten, hvis en av MVP's kommer på, så må jeg dessverre bytte deg ut med de. KKK? Det er litt frekt. Det er litt sånn racist. Eddie, hei. Nei, det er ikke... Se ifra når du er klar, Kasper. Se ifra når du er klar, vi venter kun på deg. Vil du ha en rap til liven din? Ja, kjør. Regn, gå din vei, sol, kom til meg. What? Vent da, la meg bare finne teksten. Sånn, rett, jeg er klar. Ok. Jeg har faktisk noe på notater. Jeg hører potensialet da. To sek, jeg hører ingenting, to sek. World Cup. Jeg er tilbake. Ok, er du klar for å høre rappen min? Jeg er klar, født klar. Fy faen, happy meal meal, happy meal. Leg meg på innsiden mens jeg la happy meal. Faen. Ei, den var bedre. Super milk shake, jeg vil ha shaken, shake meg rundt, pomfrien er god. Oh. Faen, hvorfor tok du på meg? Åh, la meg være jævla chicken tandoori. Gå ikke gul måke, kra, stemmen i hodet må slutte å bråke. Kra, jeg ba om en happy meal. Ja, fikk en McDonald's Mac. Det er jo. Ikke leke i happy meal, leke klatrestativ. Ikke leke, ravle på bakken, gutt, sove, han er alene. Faller ned, slag, fall. Faen, er du pappa min eller? Ronald McDonald. Jeg vet da, faen. Hei, den der skal jeg poste på TikTok. Det er Herman Flesvigs sang. Å fy søren, den der skal jeg poste på TikTok. Jeg skal klippe sånn ett minutt ut av sånn tre timer. En time, to timer. Nei, for jeg lagde beaten. Jeg sa tjukk. Skal du lage beaten til han? Jeg har ikke spilt i dag. Ja, så slipper vi copyright. Fordi jeg... Neida. Så... Lonely Lab siden jeg er lonely. Ja. Hei! Marius gutten jo! Halla bala! Yo, what up? Følg med! Hvorfor? Fordi du er proff. Jo, men hvorfor skal jeg følge deg? Hva er det du har på profilen din? Komiske videoer? Ingenting! Skal jeg følge ingenting? Du må legge ut ting, da. Competition is tough. Hvis du legger ut ting, så skal jeg følge deg, ok? Ok. Og da har jeg faktisk noe å se på. Yo, what up? Nei, bare game her, ass. Kvals... Jeg kan legge ut videoer til klipsa min. Det er ikke dumt. Kvalsås, rumpenissen Kvalsås, ga meg en follow. Folkens, applaus til Kvalsås, MVP, Raihi, now saying, VIP, Raihi. Jeg har 100 folk der ingen som er død. Jeg hører ikke over YouTube. En er død. Det var misinformasjon det, Kasper. En er død. To har død. Dobbel misinformasjon. Hvem? Ingen spurte, men en sa. Det var deg. Du sa misinformasjon. Dead.
Hva? Marius gutten for kills? Det er ikke bra. Shit, det er godt skjønt, det er godt skjønt, det er godt skjønt. Dead! Nei, dette går ikke. Hvis jeg dør nå, så får du bare... Jeg lar ikke Marius gutten for meg killsen min, altså. Ja! Alle må ha kills, vet du. Bam! Bam! Jeg bare tar flagget her for å attraktere dead meat. Eller vent litt, jeg mente et våpen her. Der. Nå snakker vi. Kom til daddy. Er det noen som tør å komme ut? Heller hvor er jeg på lista? Vi kan sjekke det etter det gamet her. Du kan velge et skin som er 1200 V-bucks eller mindre, så gifter jeg den. Damn! Ok, ok. Eit, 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 eit. Den er min! Oh, damn! Takk skal du ha, takk skal du ha. Så bytter den med den, og den med den. Happy meal, meal, happy, happy meal. Nei, man på innsiden skal du ha happy meal. Åh, hva er det jeg kjenner når jeg kjører inn liksom? Er det mat? Er det Mac? Nei, det er stasjonær PC, så ikke Mac. Du kan drikke den. Drikke hva? Big Shielden. Ja. Åh, bue. Jeg må gå mot det gule der. Åh, damn! Den der er litt oppe. Den der er litt oppe. Kan jeg bli med, please? Det er fullt! Hvor er jeg på listen? Hvor er jeg på listen? Og jeg er ikke MVP lenger. Jo, du er MVP. Hvem har sagt at du ikke er MVP lenger? I hvert fall ikke meg! Du spurte meg om jeg er klar til å bli med. Er du klar til å bli med? Hvis han er klar nå, så er det bare bra, for da kan han holde seg klar i et par dager. Oh! Var det en punchline? Kan du stjele loot mitt for? Nei, du er bare treig. Du er bare treig. Bare se. Se hvor stjeler han til loot. Hvem stjeler loot? Du er bare treig. Skal andre bli straffet for at du er treig? Det er litt kjipt. Ja, det er veldig kjipt. Jeg greier ikke å være MVP. Hæ, du er jo allerede MVP. Hvordan er det du... Hvordan er det du ikke klarer å være MVP når du allerede er MVP? Det er litt noob å si. Jeg vil noen ha en sånn gold bazooka. Legendary. Den ligger her. Jeg skal se om jeg har ammo til han. Jo, det har jeg faktisk. Der. Tusen takk. Vær så god. Jeg gjør alt en MVP ikke skal gjøre. Så ikke gjør det en MVP ikke skal gjøre. Jeg har bare mutet deg mens vi har spillet sammen. Som du har sagt ting som jeg ikke aksepterer.
Men du er fortsatt MVP. Let's go. Nå er du litt for slakketøy den her, Alfa. Jeg er for sakte. Du er for slakketøy den. Å, Sonja. Å, ja, Sonja. Ja, men fortsetter det, så blir du blokka. Sånn. Ja, bra. Toxic unique, damn. Don't let them take advantage. Ikke sant? Jeg fatter. Ja, bra. Jeg er klar. Switch, vi skal se på lista. Jeg tror du er faktisk... vi skal se på lista rett etterpå. Top G Alpha, Top G. Fiskebolle, let's go. Oi, shit. Der har jeg markert det gule, en av de siste plassene, så det er sånn... sånn shit. Oh, fuck. Jeg sa flakk. Er jeg i køen? Ja, det skal jeg tro. Det mener jeg at du er. Vi sjekker i etter kampen her. Jeg tror på en lilla skar hvis du vil ha. Hvor? Nei, blå skar. Glem det. Jeg har ikke sagt særlig en hammer, for det hører han. Jeg kan heller gjøre sånn. Ja, men det er ikke min hammer å høre. Sånn. Jeg er langt opp i lufta. Jeg skal prøve å se om det er den her. Skal det. Å, det er folk her! Hvor er her? Jeg får ikke til å mark, men liksom, jeg går mot din retning av det, folk. Ok. Den her trio så har... Ok, det er mange folk med... Kan du ta meg i køen? ...med sånn hammer. Ja, det er kraftig kamp. Hva er fiskepinne? Wow! Killstil. Hvem som skyter på meg? Alle skyter på meg. Nei, ikke skyter på meg. Jeg skal ta en chest her. Sånn var det. Oi, shit. Run! Hva ser du? Går det an å spille med deg? Ja, det går. Det går, Kasper! Kasper, det går! Hæ? Det går, Kasper. Ja. Oh, fuck. Dead. Ah, det er mange folk her. Med meg så er det mange folk. Å, han bruker det nye skjoldet! Sexty på ballongduden. Ah, jeg har nesten ett liv, vet du. Ah,
Jeg må bare komme meg inn i ringen. Hva er den nye skjold-greia? Ja, ikke peiling. No ID. Hvor er han? Hvor er det? Det er gull bazooka ja, men... her hvis noen vil ha. Hva er det han heter liksom? Paul. Han heter Paul. Nei, men den... Kom her, lille råtte. Guardian Shield. Åh, kan jeg få han? Ja. Femti. Femti. Nok. Jeg tar på 51. Ja, men jeg tok 50 to ganger. To, tre ganger. Ja, jeg bare skjøt gjennom et tre, så tar han på det liksom. Damn! Ok, det er litt savage. Bare, jeg ble egentlig... Hva skal jeg ta for faen skal være ærlig? Bro, jeg hever den ned, jeg tror det. Det er lov, det er lov, det er lov. Bare for alfa... For det foran spille hver dag for folk å se på. Hei, hva er det? Nei, det går fint, det går fint, det går fint. Jeg har mange kroner. Ok, Odin har flere kroner enn meg da. Der kommer kampen til å slutte. No cap. Ja, det er vi mot den personen. Ja, stemmer. Det er kun en person her. Okay. Skal vi play litt med han? Kasper og Kjold. Alle har vel hammer? Ja. Ja, vi mobba han, vi mobba han. vi mobber siste personen. Vi bare tulla litt med han med hammer. Ok. Don't worry. Alle som har hammer begynner å stå ned bygg. Ok. Ja, alle begynner å ødelegge bygg. Jeg har ikke hammer, jeg har bare skjold. Men jeg har rocket nå, så. Å, jeg blir sikkert livredd. Hey, hva er Guardian Shield? Hva er Guardian Shield? Er det bra? Det der er skjoldet, det der er skjoldet. Er det det nye? Ja. Ok. Det jeg har. Ok, to sek, to sek, to sek, to sek. Er det sånn man tar på? Nei, du bare trykk på shit-knappen, så blir det skjold. Å, helsiken, den er litt oppe da. Ja, jeg er jævlig oppe. Vi kan ikke råbe av den. Jeg har veldig god idé. Ok. Han bender. Anfa. Ja. Anfa. Ja. Jeg skal rocket right av deg, ok? Ok. Send han. Når jeg sier hopp, hopp. Ok. Okay. Ja. Men du må stå her. Stå her. Ok. 3, 2, hopp. Jeg fant han. Jeg sto på han! Ja, men lenger. Du sa hopp! Jeg hoppte! Ja, så du må jo ikke hoppe av. Det er du som er instruktøren, du må... Jeg hoppte ikke av! Jeg rørte ingenting. Ok. Er du skytinger? Han bander. Ikke. Kødman, ja! Ikke drap han! Nei! Odin! Jeg skjøt ikke på! Kasper! Det var Kasper! Nei! Jeg visste at Kasper er retard. Jeg visste det. Jeg står på bunnen av havet. Jeg galt. Oh, damn. Jeg skulle skyde ett skudd på han, så døde han. Hey, yo, jeg fant en OP-build. Å ha hammer på liksom en av dine hovedknapper. Og skjold, den nye skjoldet, på den andre hovedknappen. Så går du bare rundt og slår folk, og så beskytter du deg når du holder på å lade eller et eller annet med hopp.
Shotet beskytter jo mot skudd, sant? Mm. Så du hopper mot folk. Hvis du hopper for langt, så bruker du bare skjold, hvis du har null hopp igjen. Og venter til det reloader. Og så prøver du å hoppe på nytt. Hæ? Hvordan reglene dine skal man ha med Marius helt til med tabe, eller? Nei. For han var ikke på lista. Jeg skal få se, Vi må gå til lobby, Lobby. Jeg har regler. Alfa. Jeg har regler, Kasper. Kaptein Sabeltan er rettferdig, mann. Hvis jeg kommer ned et game nå, så lever jeg ikke. Da spiller jeg. Det er fordi du er faggot. Ok. Getbox by Beanie. Ok, greit. Getbox by Beanie, GFC Bo, ja det er sant. It's quick code Abdi, Lea, Fiskebolle, Emilie eller Twitch. En av de som er der. Emilie. Jo, men en av de liksom, det er i rekkefølge. Rally, ja da er du faktisk ikke med. Da blir du faktisk nummer 9. Rally, sånn. Alaron, har du en fin dag? Men jeg går ut inn for å være med hele veien. Er det sånn? Ja, det er fordi dere er super VIPs. Yes! Hvorfor er ikke jeg VIP? Fordi du må ha 5 kamper eller mer. Meg for å kunne bli VIP. Ta meg med på lista. Få se, det var... Hva var navnet? Det var Søre meg... Nei, det er ikke Askander. Det er... Er ikke du på lista? Det er Itzqui! X-Root var det, ja. Stemme. X-Root. Sorry, Marius. Kan du unblocke meg? Etterpå. Ha det bra. Det var en ære å spille med dere. Det var hyggelig. Husk, nå har du 3 kamper med meg, og da mangler du kun 2 stykk for å bli VIP. Da kan du melde deg på lista. Er det uansett tidspunkt? Uansett tidspunkt, så lenge man er med. Ja, ha det bra. Det var ingen VIPs pålogger når vi startet. De kom akkurat når vi startet et game. Bye bye. Velg et skin som jeg kan gifte deg. Ok, folkens. Da skal bli med å velge et skin til meg så jeg skal bli giftet. Er du klar? Mhm. Item shop. Du ser, under 1200 V-bucks. Under 1200, no skin. What? Hva var morsomt med det? Jeg er ny på Fortnite, så jeg vet ikke liksom joken. Skjermen evil. Jeg tror ikke du hadde en evil laughter, Kasper. Hvem er det du har begynt å henge med? Ok. Vent, er det ingen skin under 1200? Er det det? General Banshee. Blow up. Husk det er sånn 10 sekunder delay. Wrestler? Cowgirl? Jeg vil ha sånne ting som Star Wars eller et eller annet sånn kult. Ta Wolf. Wolf. Helt på toppen. Ah, damn. Eit. Det er skinn hvis du går opp. Ah, der ja. Eit. Kanskje jeg tar Siren da? Hun ser ut som baddie. Siren. Jo, men ja. Jeg tar Wolf. Jeg tar Wolf! Vil du være Siren. En baddie, eller vil du være en bad guy? Begge funker. Vet du hva, nå fikk jeg lyst til å spille Siren. Hun ser skikkelig crazy ut da. Jeg tror ikke noen kødde okay, med Alpha, Siren. Alpha, hvilken versjon liker du best? Se, jeg skal finne det. Denne versjonen? Ja. Eller... Denne. Den. Jeg vil ta den siste du tok, den så litt mer sånn crazy ut. Den jeg har nå? Ja, den første var sånn casual crazy, og den her er sånn crazy. Jeg leter etter telefonen mens jeg satt og så på telefonen. Ok, vent litt. Hvem var neste i køen? Oh, jeg tror jeg fikk giften nå på en annen plass. Hvordan man ser gifts?
Er det på lockeret, kanskje? Nei, jeg tror jeg må ta... Den kommer automatisk for at du har tatt opp game. Ah, ok. Jeg må ta et game for at den skal komme. Du må restarte spillet siden du ble gifta. Nei, jeg tar det etterpå. Jeg gir ikke... Den kommer etter game. Ok. Men, uansett. Det skulle være en med, Ok, jeg skal ta neste som skriver nå av de som er VIPs. Så, av de som er på, så tror jeg det faktisk er fiskebolle. Fiskebolle lever... Du er nummer 10, X-Fruit. Du er nummer 10. Pave er fiskebolles hjem. Sånn. Eit. Fiskebollens hjem. Dette er det siste. Dette er det andre verset. Hjem. Da er det bare 98 igjen. Skurr. Fiskebolle, jeg ser ikke deg. Du er ikke på engang. Havet er Odin sitt hjem. Hjem. Dette er det tredje verset. Vers. Da er det bare 97 igjen. For fiskebolle lever i havet. Havet er fiskebollens hjem. Dette er det fjerde verset. Vers. Da er det bare 96 igjen. Kan du ikke telle? Kan du ikke telle, Kasper? Om man skal synge det der, så går det rundt i hodet. Det er umulig å følge med. Men det er derfor vi synger den. Full fish squad. Ok. Jeg har ikke noe fisk. Du er en fisk, så det går. Trykk ready! Fiskebolle! Det er sykt masse baller her. Se, jeg har til og med klemmer i fisasen. Oh shit! Kom det ball... Wow, hvor var ballene? Jeg så ikke at det kom... Har ingen fisk. Let's go! Nei, ikke si at du ikke har fisk, Stig. Jeg skal bare hente noe, jeg kommer om 20 sekunder. Egentlig fiskebolle skulle vært helt fremst, for han er jo kaptein fisk. Ja, så. Og så Kasper helt bak, sånn han er sånn security-fisk. Det er litt sant. Fisk er tilbake. Fisk! Vent, jeg fikk en balle. Ny rumpeballe har joinet crewet. Velkommen. Jeg så ikke hvem det var, men takk skal du ha. Rumpeballe? Det står jo rampenis. Hvem er rumpeballe? Rumpeballe. Balle. Jeg tror det er det som står, når noen følger meg. Rampenisse! Hvem som skrev balle? Det er nisse, bro! Jeg lurer på hva tid du begynner å si rump. Hvorfor du sier rumpenisse når det står rampenisse? Ok, det står to ting. Det står rampenisse når det er follow, og rumpenisse når det er gift. Gift. Så av og til blander jeg de to, men det står begge. Rampenissen Nikolas her! Takk for fall og applaus, folkens. Gi applaus til VIP, ny VIP-medlem. Welcome. Let's go. Vi må få til 3 kroner, minst jeg. Så da er du på 40 her. Nå rampenisse lille Arne. Han er ikke store Arne, han er lille Arne. Velkommen, lille Arne. Applaus. Vi med grind. Det som helst ikke gjør for kroner vins, ok? Let's go. Kroner vins. Chrome Wins Gang! Skal vi kalle oss Chrome Wins Gang? Ja. Kan du adde konform hyene? 100 kroner wins? Jeg adder ikke noen nye folk. 100? Vi må gå på noe oppnåelig. Nei, men vi starter på sånn 10, og så går vi til 20, og så 30, og så. Eit. Så når vi har fått 100, så blir det, sant? For da blir det litt mer sånn realistiske greier. Tror du jeg får spille? Nei. Jeg tviler sterkt. Det spørs hvor lenge de andre orker å spille. Det spørs litt på de. Jeg kan spille hele kvinnen da. Ja, det er sant. Så jeg tviler. Basert på det svaret. Ok, aim! La hockey cross here! Dette igjen. 59. Han bare stikk av! Jeg har sånn chug splash hvis noen vil ha sånn...
samtidig som de tok han. Ok, da takker de. Nei! Mads opke noe, den var min. Det finnes ingenting som heter min i min stream. Det finnes hvor god er du til å avslutte et kill. Det er det som finnes. Let's go! Noen ganger så føler jeg meg bare superior, skjønner. Jeg forstår den, ass. Men du har ett kill da, Odin. Ja. Og det tok du fra meg. Åh, hør på han! Det går ikke å ta ting fra noen. Enten så suger du til å avslutte kills, eller så suger du til å avslutte kills. Du klarte bare ikke å avslutte. Du må kunne avslutte, bro. Ikke noe du tok den fra meg. Det kalles noob, bro. Jeg tenker du skal kalle meg noob. Jo, men det kalles noob å si at noen har tatt noen. Du disser. Ja, du disser alt, man. Du disser alt, man. Man disser meg! Du disser deg. Det var i hvert fall patetisk. Forsøk. Jo, men det er lov å disse tilbake. Jeg disse han først. Fuck! Nei! Unnskyld! Det er fordi han var noob. Unnskyld, stopp, Mikkel. Jeg holdt på, jeg fikk sånn puls på 120 plutselig fordi at jeg kastet en nade i stedet for å poppe et ikon. Så holdt på å sende meg selv i lufta. Det har vært litt morsomt, det. Skikkelig morsomt, da. Let's go. Nå skal jeg klatre opp på Mount Everest. Ballett. Bro, Nilus, hvis du spammer baller igjen, så kommer jeg til å blokke deg. I'm just saying. Nilus, med skills. Det hadde vært morsomt hvis det var han. Jeg tror jeg skal ta den her, ass. Så den, for den. Har ingen tatt flagget igjen, da? Har dere tog den? Nå er det mer tatt. Jeg så liksom ikke flagget. Jeg mistet hvor det var. Det er lov. Men Alfa, er det det? Det er det. Hør på. Jeg tror vi har en bounty på oss. Vi har det. Jeg var litt mistet. Han har det. De er på flagget, de er på flagget. Gå tilbake til der du er fra. Tenker du på Lonely Labs? Bare kjør, jeg skal... jeg skulle ikke si at jeg skal få en litt, men det er jo ikke veldig lykke. Trus. Her er det alltid en eller annen hammer. Ass. Det er han. Fader, hæ? Odin. Hvor er han? Hvor er han? Han er bak meg, Kels. Kom. Ser han ikke? Alfa. Jeg har skjold. Hvor er han? Han ligger den lilla shotgun som nå ikke er. Jeg kommer. Bare gå helt sammen. Han er rett på meg, just saying. Sånn, du har han. Rev han. Crack! Det er kjølet oppe, da. Dead! Så du kjølet? Jeg så det, han hadde sjans. Stakkars, han ble sikkert dritt. Så du kjølet, Kasper? Ja. Han kunne ikke røre meg. Nei, han kunne ikke det. Jeg lover deg, jeg skal begynne å gå, alltid gå med kjølet. Sånn når jeg skal rescue noen, og så kommer en eller annen med sånn surprise shit. Jeg gidder jo å gi meg med litt smal. Jeg glemmer deg tenker lenge. Jo da, vi gjør det. Så... Vi stikker der etterpå. Topp i hele gjengen. Ble du pelt i fengsel? Nei. Hørte karne tok deg runde etter runde. I sjakk? Ja, jeg suger litt i sjakk. Det er Maven her. Hæ? Lilla. Har du en hammer, da? Hvor var det så mye folk der? Vi må bare kille og kille han. Vent,
Bare dør. Du skal være kjævegrå, det. Stink, du Wow, okay. Elsker dine lives, takk skal du ha. Brø. Gi meg jeg vil ha, egentlig. Har vi så mange kills, har du? Jeg ga deg fem. Du stjal fem ifra meg. Ja, ja, ja. Er ikke det den teknikken du pleier å bruke? Jetty, crack, white, dead, nok en. Husker du han en, når jeg holdt på å redde Kasper? Og så sa jeg, så sa jeg fiskeballet, kom og ta et kill fra meg. To sikkert dead. Han ble kastet nade mot oss. Oh shit, jeg gikk for en legendary hammer. Nei, shotgun. Hvordan er det mulig? Hvordan klarte det? Dead and dying. Tre sikkert dead nå. Hvordan klarte jeg det? Please, ikke si denne for sånn. Det ligger to bodies der, hvis noen er interessert i loot. Hvordan klarte jeg det? Og der ble jeg sendt flygende. Fett det også. Det går fint. Det er en til, for jeg tok nettopp tre dudes, tror jeg. Nå ble jeg fly... Ah, der ja! Mann. Å, det er flere. Det der er en annen skudd. Alfa, en ting. Er svarte, går det under bannord-kategori? Hæ? Svarte tal, liksom svarte, går det under bannord-kategori? Nei. Jeg tenker det skal være lov å si. Da kommer jeg til å bruke det. Ja. Du elsker din live. Takk skal du ha. Splitterbille? Var det det? Splitterbille brannstein. Ja, det er lov å si. Akkurat. Det er på grenser da, men... Å, hei, min folk! Jeg må gå snart. Damn. Det er hyggelig at du ble med da. Husk, du er nummer 10 på lista. Endelig hammer! Å, jeg ble skutt mot oss! Jeg har ventet lenge på deg, ass. 35, 70, crack! Heisa, vennen! Oh my day, din! Heisa, vennen! Dead! Så ble han lurt. Dude, jeg har shockwave og som der evig piler, basically. Jeg rører deg. Det er noe det bare så fint. Og så har jeg også ballong her i tillegg. Så jeg kan gjøre tidens trickshot. Liger du ballonger? Nei, egentlig ikke. Det er mer der, Dino, det er mer. Han har skilt. Jeg kjenner litt bare for luta, for jeg vet du kommer til å ta litt. Og det er mobilen din, da. Det ligger skjold her, hvis du gira på det fra Brice. Jeg har skjold. Det er en ty. Jeg fant de i starten. Åh! Jeg dropper healing, faktisk.
Jeg har skjold, og hammer. Og rakke. Nice, nice. Da er vi med to. Jeg støkker, jeg får ikke killen nå, jeg får. Jo da, det gjorde jeg. Det var ikke så veldig artig for deg, det her. Det var ikke det. Jeg tenker på at jeg gjør sånn at jeg har to oppe. Å, fader i Rulland, de har en AR. Hvor fort det, hvor lite det skal til for å glemme. Å, Mardis! Ja, det er kun 7 stykker igjen, minus oss. Jeg er på 2 av dem. Nice. Av Dino. Kurt! Nice. W mods. Merci, mods. Merci! Hva mente mods? W mods, liksom de beste modsa. Har du mods da, på streamen? Ja, det er meg. Jeg kan skrive hei, hei, så ser du mods ting på meg. Jeg gikk rett back to lobby fordi vi skal vel... Det er vel noen andre som skal joine nå. Nei, det er fast. Hæ? Altså, av de som er VIP når de først har joinet, så er de med frem til de selv velger livet. Men den andre var ikke fra VIP-lista. Ah, ok. Ok, nå er jeg sånn security guy jeg også. Alle har på dress. Med sånn men in black. Alle har på dress. Men in black, bare at det er 4 stykk. Nice. Men in black plus one woman. Det er navnet på filmen. Ja, men men in black har ikke han en. Dude, hvorfor minner fiskeballen meg om han der monsteret og Odin utsår ut av damer hans? Vet du hva jeg mener? Ja. Han... Ja, jeg vet hva du mener. Jeg vil ikke snakke om det, for det... Nasty shit. Gå til lobby og ta skinne. Takk for skinne, FBI, X-Fruit. Ta masker. Hva skjer med mikken din? Ingenting, egentlig. Hørtes ut som tunnel, jo. Han prøver bare å spise når han var litt sulten. Prøvde du å spise mikken din, det lille jeg prøver. Yo, det høres ut som flymikrofon. Ja, stemme, sånn Mayday. Mayday. We have the target. Eller sånn, welcome to this flight. I am your flypart. Yeah. Jeg tror jeg fant fiskebolles humor. Hva mener du fant? Jeg fant det! Jeg tar patent på det! Hva mener du? Jeg kjøper rettighetene! Ja, og jeg fant ut at det var hans humor. Du bare sa det. Skal du ta patent på humoren din? Ja! Jeg får vondt i magen av høyre. Hæ? Du skal få den beta-bus. Ja. Hvorfor kaller mami deg for beta-bus egentlig? For at du skal ha noe å spørre om. Jeg tror hun fikk det til. Jeg har fått fortelle noe sykt om sent på skole i dag. Ja. Det er helt sykt. Ok, vi hadde mattid. Og så sitter jeg ved siden av et vindu på plassen min da. Og så ser jeg det noen litt inn over, som de må leke som en flystekutt, så får jeg tenke, ja, riktig, de får gjøre en jobb. Og så ser jeg at de går til kjøpelkassa, og så tenner jeg en fyr på det. Og den er metall, da, så det går bra. Men alt inni tok fyr, da. 15 minutter senere kommer lærer, og alle ungene, da, for at de vil se på. Og så slukker han det, og så 15 minutter senere der, ja. Så blir det tenkt å fyr, egentlig. I skolegården. Jeg skal være ærlig, jeg falt litt ut av samtalen, ass.
De fyrte opp fyrverkeri og tente på en søppelkasse på skolen i friminuttet. Å, helsikken! På skolen? Ja. Hva søren? Hva tid var det her? I dag. Hva søren for noen savages? Jeg tør ikke sprenge fyrverkeri på skolen når jeg går på videregående. Nei! De sendte ut en hel batteri. Det var 25 skudd som feit firkant. Det der er sick shit, ass. Jeg tror jeg skal begynne å bruke... Jeg tror jeg skal begynne å bruke pil og bue som my main weapon. Kun for å være som den syke karen. Nei, jeg gidder ikke. En. Jeg gidder ikke meg. Kløk. Ok. One shot, one shot! Åh, Mari, Sverige! Alfa, kan du spille med bilen? Jeg kan det. Er det noe for det du? Jeg er på vei. Jeg la bilen legge det. Jeg vil bilde. Vil du spille med bilen? Bare så du vet, du går til å tenke på en kanter med kontrollmiddel. Jesus. Vent! Hvorfor dør ikke de av pil og bue? De dør ikke av pil og bue, jo! Bro! Det var siste gang jeg brukte pil og bue. Det var siste... Jeg lover deg, ass. Mor og far! Det våpenet ser feil, det er ikke noe galt. Det er det! Callum, du spectator meg. Så du hva som skjedde? Nei, jeg spectator ikke. Fy søren! Det er dårlig gjort. Det er en dårlig venn, da. Treff da. Jeg traff! Du må skaffe litt bedre aim. What?! Hva er det dere prøver å indikere? Hva prøver dere å si? Wow, dere må gå til Specs. Dere skulle ha gått til Specs Savers. Jeg lover deg, ass. Du må gå til Specs Savers! Ser du det? Ser du det? Odin, ser du det? Pil og bue funker ikke. Pil og bue funker ikke. Det samme skjer med den som har top kills i laget. Nesten. Kødda. Kødda. Top kill kan ha din hjelp. Han er én. Hva mener du? Han har... Det var en han nettopp tok. Han har én. Like... Nesten like mye som deg. Du har bare én mer. Det er dobbelt så mye for det. Men får se. Men får se. Er det dobbelt så mye nå? Er det dobbelt så mye nå? Ja, det er der. Han tar to. Se! Se, han har dobbelt så mye som deg. Det gikk fra at du disse han til at han disse deg. Det er litt flaut. Ja, du sier på det. Det er litt flaut. Kan vi bare innrømme at det er litt flaut? Hæ? Du sa at han har dobbelt, du har dobbelt så mye kill som han. Men det er jo motsatt. Jeg hadde. Jeg ser at til og med folk som har mest kills... Til og med folk som har mest kills i laget bor med på pil og bue, sånn som jeg gjør. Det sier litt om pil og bue. Men man må være så precise med bue. Ja, man må liksom treffe liksom lillefingeren, liksom. Det er det. Du bruker sånn ett år på å treffe noe. Bro, du bruker ett år på å skrive noe! Dette var en samtale for 5 år siden. Du skulle sagt det under krigen. Spiller du med Swafi? Hvem sa han er Swafi? Heter noen av dere Swafi? Nei. Kan jeg bli med i neste runde før jeg må skru av? Nei. Det er kø. Du har shit aim. Bro! Trynet ditt har shit aim. Hva har du snakket om? Oi, shit. Alfa, hva er det du holder på med? Jeg holder på å krangle med kommentarfelt, ok? La meg krangle! Nå snakker vi! Nå snakker vi, baby! Nå snakker vi! Odin! Ja? Har du noe slått i dammo? Ja, 5 ekstra, liksom. Nei.
Da trenger jeg ikke, for dette er sånn. Jeg har recharge på all time, det er så OP. Oh, yes! Yes, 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 yes! Å, se det. Oi! Han ene høres ut som en gammel venn av meg. Ah, ok, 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 ok. To sek, to sek, to sek. Hvem? Hvem skrev det? Det er Robin D.U.B., men jeg tror han mente fiskebolle. Det ser ut som en gammel venn. Hæ? Hørtes ut som en gammel venn av han. Hvem den? Ja, sånn, ja. At unge folk ikke har gamle venner. Det er det du tenkte på. Nei, men... Kom hit, jeg vil vise deg noe. Ei, ringen. Se, fiskebolle, fiskebolle, fiskebolle. Oh shit, stormen. La oss gå. Bail, guys! Bail! Jeg er bra healing, ja. Jeg skal ha den fisken der. Hvem som skyter på meg? Oh my god. Vi skulle nok ha tenkt på den. Det er ikke dumt å tenke på den, ass. Det er ikke noe dumt, heran. Det er ikke dumt. Follow the wind! Follow the wind, guys! Jeg må bare scoope litt på området her. Det er folk som kommer inn. Rett der! Åh, nok! 90! Hva som handler bort, så stikker jeg hit. Kill! W-aim, ass. W-aim, hva er det dere snakker om? Nok er jeg. Nok! Dead! Det er to stykker her, det er to stykker her! Jeg bare gikk til lute liksom her, så var det masse folk her. Ah, jeg er ikke stu opp det. Jeg har ikke bullets, så jeg må bare løpe midt inn i krigen. Nei, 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 nei. Hvem blir du brent av dette, Alfa? Fiskebollet dør ikke sånn. Fiskebolle dør ikke. Dead. Jeg trenger hjelp her. Bam! 125. Hun blir ikke kvekka. Pass på rundt. Bro, jeg viser jo alle spillene. Bro, kom igjen. Ja, hopper en gang til og du dør. Dead, to kutampo. Det er folk lenger borte der, ass. Sånn de er. Der, der! Jeg løper mot stikken, altså. Et godt stikk, altså. Jeg har tre buer. Ja. Ikke håpe til dette her. Vi må et godt stykke til ryken, bare se. Det var egentlig en sykkel der. Håper vi skal prøve å hente den.
skal prøve på det. Oh shit. Så er det noen nær, vet du. Helsikken, er det noen som har tatt sykkelen? Nei! Hva blir du død? Ja, jeg vet. Jeg måtte bare riske det. Jeg må redde. It's okay. Er folk på deg? Nei. Å faen, jeg bare fløy over i huet på en du, da. Han brydde seg ikke om meg, uansett. Pleier ikke det å være biler her? Jo, det pleier det. Kanskje jeg skal fokusere på å finne healing i stedet for? Kom igjen, skal du ha healing? Ok, da må du heale meg ASAP, ass. Åja, det er ikke noe fjellet. Er du sikker på at det var så lurt? Hva? My recognition. Oh, nice. Det er videre. Vi må stikke veldig fort. Skal du sitte på, eller? Den er jeg. Ok. I have the hammer. Så er det om perk. You love underrated slopper. Det er den tregeste bilen jeg har kjørt, ass. Den kjører jo 10 kilometer. Det er fordi jeg ikke er laget for offroad, og du kjører offroad. Oh, damn. Eit. Det er noen oppe til venstre. Yes, jeg fatt meg heilig. Helsinget mø... Jeg vet. Ta kortet mitt hvis du skal ta den veien. Ja, ja, fatt. Faen, altså. Stygge storm. Hvorfor tenkte ikke jeg på stormen? Jeg prøvde å tenke på stormen. Jeg sa vi måtte ta langt flere gang. Ja. Helsingen. Neste gang skal jeg faktisk fokusere på det. Han har faktisk litt samme type stemme, mente jeg hørte slik. Hei. Hvem er det fra Kristiansand? Det, ja, det er Odin, ja. Kjenner du Swappy, Odin? Mhm. Kjenner du en som heter Swappy? Eller Robin Dyb? Hva har du respektet til meg? Ja. Tar du med sniperen min? Tar du med sniperen min hvis du kan? Ok. Jeg vet ikke om du rekker det da. Oi, shit. Saken døtte. Oi, shit. Får du se om jeg fisker? Ok, det kan bli... 10 sekunder. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det er ikke noe fisk her engang. Nei. Åh, fuck. Var det siste? Ja, det var den siste. Selvfølgelig, Ember. Oi, shit, hva skjedde? Hva var det den siste? Damn. Nei. Men den fungerer sånn. God damn it. Hva fungerer? Hvorfor blir det alltid sitting out? Vent litt, gikk dere til lobby? Ja. Ok. Skulle du ikke spille med Bills? Å ja, stemme. Jo, det er sant. Hva er favorittspillet ditt? Favorittspillet mitt er FIFA. Jeg vet ikke om jeg vil det her med tanke på han her fiskebollet. Hæ? Hvordan da? Nei, han er sikkert fette sweat. Ja, han er... Jeg vil si at han er relativt god. Jeg får jo så vidt til kodet ditt. Jeg er ikke så god. Hm? Jeg får så vidt til kodet ditt. Jeg er ikke så god. Hold kjeft. Hva? Om du sa hold kjeft til et barn? Ja. Oh, you're in trouble. Det skal lastes opp på YouTube. Ok, bryr meg ikke. Du bryr deg ikke om å si hold kjeft til barn? Spir i chatten din. Han er 09. Pleier du å gå til sånn barnehage og si hold kjeft til barn? Nei, men det er forskjell på mulig og barnehageunger. Altså, hør på han svaret seriøst. Jeg digger når du er seriøst, Kasper. Kan du ta den der evil laughter igjen? Det var første gang jeg hørte deg være sånn evil. Nei. Der har man! Jeg skal ta det til en ringetone eller et eller annet. Jeg skal klare å save det en annen plass. Jeg har det på rekord, men det er sånn skytelyd i bakgrunnen. Eller jo, det passer som bare F. Det passer at det er skytelyd i bakgrunnen.
Hva? Ok, folkens, nå har vi spilt masse build, no build, så husk at dere må faktisk farme litt. Det er det da. Ja, jeg har farmet masse i no build også, for det er bare vanlig. Ja, nice. Vet du noe? Nå er du er oppe. Du bygger Skybase. Nei. Jo, kom an. Speed, jeg er ikke noe speed. Slapp av, kasse. Yes. Jeg har startet en trend. Trynet ditt er en trend. Mor i en trend. Hæ? La oss gå folk til. Ok. Hvem er det som har fest? Jeg hører sånn partymusikk her. Fiskebolle. Hva har jeg sagt om... om partymusikk? Det er ikke på noe musikk. Jeg bare kødda. Alle er så seriøse i dag. Du er en trend. Navnet ditt er en trend. Moren din er en trend. Kasper, Kasper, Kasper. Vi nevner ikke foreldre her. Åja, unnskyld. Beklager. De er så god, de er så god. Sånn jeg har sagt det til alle. Jeg ikke sier sånn! Nå nevnte du en forelder. Hva da? Mammaen min er søt. Ok, det var faktisk en sånn lifehack. Det var lifehack. Hva da? Oh shit, noen er ute uten meg. Jeg vet ikke hvor de er, men jeg bare løper vekk. Peace out. Hasta la vista, baby. Hvorfor finner jeg kun ammo? Jeg vil ha våpen, ikke ammo. Der ja, endelig. Nå snakker vi. Jeg får det påvidalt i området, jeg er bare så kret. Så liksom, jeg er forsiktig. Jeg skal noen ha sånn blå shield shit. Eller skal jeg bare bruke den der shield tingen? Makan til spørsmål, kan du forbi? Hæ? Makan til spørsmål. Jeg sa shit! Shit er bash! Det er ikke bare noe. Ok. Nei. Dead. Men du prøvde å stjele killet mitt. Nei, bare hørte at det var fort. Hva har jeg sagt om det? Det finnes ingen stjeling av kill. Der skulle du satt meg på plass. Jeg tenkte på det rett etterpå, men så tenkte jeg... Nei. Er du redd for å kritisere meg? Nei, men det er bare sånn... Vane. Ja, sånn ja. Det er bare til å gi kritikk. Det er bare til å gi kritikk, fiskebolle. Han står imot deg, det står jo åpne intet. Men er det kritikk mot meg, så bare husk at du kan bli blokket. Hvor er han? Hvor er du? Jeg følger deg. Takk, DJ. Jeg ble skutt mot, sa han selv. Crack dead, easy. Kom godt å hitte 10. Hvilken gun tar 10 der med? SMG. Din gun. Jeg mistet 10 skill, gjorde jeg. Hvor kom jeg til å ta masse voldemort? Botguns. Botguns. Shotguns. Dotguns. Ah. Jeg brukte nettopp en. Hey, Odin. Carrier du big pots? Nei. Husk å knuse ting, folkens. Vi ligger og knuser ting her. Jo, jeg kan ikke gå til rocket launcher. Jeg har alltid null, da. Jeg har... Hvis noen noensinne trenger healing, jeg bare spør fiskebollet. For det fiskebollet går ut med 150 shield og 80 white. Nice. Men er det... Hva regner du minis som da? 150? Ja, sikkert. Jeg har 3 bigs og 4 minis. 4... Ja, ok.
Nå har jeg sex flash. Det er sine siste boller jeg kjenner. Jeg har hammer til noen. Ja! Siste boller tar imot! Siste boller tar imot! Nå starter du TikTok. Jeg starter klokken 7.30. Du startet TikTok generelt, ja. Og ja, sånn ja. 2018. Men jeg starter å henge på det i 20. Jeg starter å henge på det i 2022. Var det Valum eller Dino som skriver meg? Fordi nå ser jeg folk ikke vekk. Hamra med pinga. Fortsett å ta den der. Da blir det ikke noe SMG. Jeg elsker hammeren. Jeg hadde ikke hatt, for da kan ikke jeg gjøre det. Hva sa du nå? Du kan bli bannet for å ikke skyde. Det går bra. Jeg har piler. Du kan sykt mye jeg har brukt på den. Jeg er på brist, kom hit. To sek. Jeg må bare hyle her. Det er det som er greia, jeg har hyl. Ok, ok. Hæ? Det er OP, OP. OP. Jeg sa hvis du trodde en killing, så var bare et fiskeboller. Eit, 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 eit. Fiskeboller er du. Åh. Akkurat nå, gullrocket launcher, kommer da. Og der kom det en kar veldig fort. Han har gullrocket. Jeg har tre. Er det noen som carrier chunk flash? Fordi hvis ikke, så kan jeg gjøre det. Ja, du gjør det, du. Ok. Eller ikke faktisk, for jeg tar heller fem bit. Flameboat, det hadde vært litt nice, men... Se hvor det er fordi nå, Alfa. Odin, kan jeg låne buren din? Alfa, det er opp, Alfa, det er opp. Ja. Se, Odin. Jeg har du er jo drit. Trynet ditt er drit. Ser jo ut som han er 20 minst. Dead. Hvor gammel er bro? Jeg er 28. Nå begynte du... Oh my days. Jo, jeg er på en annen bruker. Kan du add meg tilbake fordi jeg er jo rally? Of course, of course. Hey, hvem skal heale meg? Yo. MVP fiskebolle. Har du white kills? Kan du heale meg? Ja. Ok, det ligger to big bots der, så har du 100 kill. Eit, eit. Ah, død, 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 død. Nei, nei, jeg er ikke. Jeg var ikke kødda. Jeg liker det fakt av at han ikke vet at det går an å... Sitt ned? Ja, det også. Han har glad i ryddet, det er ikke noe vits å skyte med. Fiskebollet, det var han som brukte meg. Hvem er det som lever nå, egentlig? Det er meg og Fabrice, ok. Jeg skal gå til den bilen der. Alle utenom meg lever. Du må hevne meg. Gud, for en liten svettpace. Det er ikke nødt til å bygge Eiffeltårn. Cracka!
quite dead, easy peasy. Let's go! Let's go! Jeg har ikke noe healing, Kasper. Er du som rebooter? Er du som rebooter? Ja. Takk og pris. Søren, hvor det... Gå til Kasper og din. Jeg tror det ligger en del av alt her, så jeg fikk du selv mot det. Nei, ok. Det ligger en trunkene der, vi kan få carry her. Det har vært veldig kjent. Skal du ha hammer, Kasper? Ja, jeg gutter. Hei, det er den her hvis du vil ha den. Hvem er nesten gammel for den som trenger? Hva sa du? Hvem er nesten gammel, det er pinga for at jeg trenger. Ja, takk. Det kunne jeg tatt. Hvor var det? Rett her er hammer. Hvis ingen vil ta den, så tar jeg den. Jeg liker å ha to hammer av og til. Det blå pinget. Ah, det... Ja, ingen vil ha den. Ok. Ja, jeg trenger jo ikke så mye ammo da. Jeg vet ikke hvor vi er i forhold til, men skal vi tenke på sirkel? Nei, men hvor er det alt ammo? Jeg trenger ammo. Jeg har null ammo selv, ass. Der. Det lå der. Men det var noen som tabde sikkert. Jeg har... Ja, det var sikkert meg. Se. Nei, nei, SMG-ammoen er tatt. Ok. Skal du ha hammer eller Kasper? Ja. Ok. Takk. Ja. Det ligger et field her hvis man er sånn. Ja, jeg har fullt. Det er bygget ut, hva trenger du skjold til? Det er sant da. Oi. Åh, det lå bare masse våpen her, ingen ammo. Åh, Bri, se hvor høyt jeg fly! Hæ, hvor? Over deg. Skal ta meg inn? Oi, shit. Er det noen som skyter? Det var jeg som skjøt mot deg for å vise det var. Ok, der. Eit. Vent nå, se nå. Damn, son! Ok, jeg har ammo til mest. Sheesh! Nå prøver jeg på alt, jeg. Er det ballong, eller? Ja, det er tre. Ja, du forsvinner ut av... Ok. Det er tre opp på taket, jeg ser hele zonen. Eit. Det er tre opp på taket. Jeg går mot dem. Men, oi shit, jeg trenger... Ingen gjør noe. Jeg kommer fra himmelen, og så blæser jeg med hammeren min. Jeg går mot dem. Jeg kommer over dem, de kommer ikke til å se det. Nei da, jeg trenger ingenting til å holde om. De kommer, jeg synker da. Jeg mister høyde. Kan du gifte meg siren shit fra item shop? Hæ? Nå ser jeg. Hva mener du? 1, 2, 3. BOOM! No way! Han er legit one hit her. Den, hvilken han? Bak meg, dead. Way too easy. Easy, bro. Geek. Yoink. Bro. Hva har du gitt meg vekk for, hæ? For å få lute. Det er det jeg trodde. Med en grå hvit nomje. Det er det jeg trodde, ass. Han har noen buckets. Ja. Nei. Han har noen rakets. Jeg har ingen rakets. Jeg fikk en zone her hvis noen gidder på det. Takk for bussen. Nå skal jeg kalle ut. Hvor er det en backer og skybase? Jeg har nok mat. Skal vi skybase? Okay. Ja, alle har mate. Ja. Vent. Ja, men du må ha pre-edit på. Husk stormen. Sånn, ja. Jeg skal ta det på. Ja, du må andre veien, mot høyre. Der, ja. Og så opp. Oi. Det er minst to der. Ja, ikke sånn da, men nå skal ta det. Det er bra, Dino. Har alle sammen har hammer? Ja. Ok. Da vinner vi. Vi chiller. Hvis de skyter ned og bare... Skyt, fiskebolle. Jo, men de kom... Nokka igjen! Derfor skyter man. Ja, men... Men da kan de se hvor vi er. Da kan de se hvor vi er. Dead!
Men... Och det nu verkar det som om att det bara hade varit lika lätt som om att du locka bara... Locka en till? Ja. Bro, den blir skutt av Gud! Den blir skutt med oven! Den vet inte hur det kommer bygga, låt mig bygga, låt mig bygga. Kom där, kom där, kom där, kom där. Du blir skutt ner! Nej, jag tog han. Och där är nog en långt förna. Där är det någon. Hej. Oj shit. Det är nej. Skudd. Bråk i skutt ner. Nej. Bråk i skutt ner. Jag klarte att träffa hammaren på den ene. Helt igen. Jag kan laga en ny skybase. Det är folk inne i området här. Det är helt god din område. Vem driter i det? Den vill ha like alltid. 55 white. Dead. Med snagis då. Ska se om jeg klarer å bygge helt opp til toppen der. Søren, jeg har så mange... Crack! Nok! Jeg er... Tenk hvis alle bare cracker 90s opp til... Opp til max. Nei, nå ble jeg skutt der. Hvor er de? Der. Cirka en trio. Cracka... Nokka to cracka igjen. Liksom, de er, hele... de er skutt. Hvis jeg ikke tar av noe, så er han dead uansett. White! Ok, noen som tok den. Nice dead! Easy as that! Det, så det er oss mot en til. Det er oss mot en til. La oss leke på high ground. La oss leke på high ground. Jeg har... Jeg driver sånn her med en gang. 3000 max, da. Så jeg skal bygge alt jeg kan. Jeg skal bygge meg et fort, faktisk. En innendas forte... Åh, ja, dere er fortsatt på høyt! Oi, shit! Ja. Nei! Helstigen! Hvordan klarte jeg å falle ned? For andre gang! Åh, vi lå ikke ta en siste, vi leker med han! Ikke ta han, vi leker! Hvor er han? Ikke finne ikke han! Jeg tror jeg er på max her! Nei, det er ikke! Jeg bare fikk ikke! Hvem sitter med deg? Jeg likte med denne pickaxen. 14 kill! Yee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 
Ok, en siste kamp, så skal jeg se på United-kamp. Men det var rart å bygge opp. Dere skulle sett mitt POV. Jeg fløy fortsatt etter dere favorittfolkene. Og så fikk jeg så mange kills ned i byen der. Damn. Nilo er super long balls. Baller. Ja, jeg så det. Jeg skulle bare gi han en siste sjans, men han brøyter han. Det ligger på han. Kan du bruke navn? Jeg legger ikke til noen nye folk, men hvis man er interessert i å bare vite navnet, så er det Fabrice 944. Med CE, Fabrice med CE på slutten. Det blir veldig dumt å reklamere navnet, men ikke legge til folk. Ja. Du ser det er sant. Den du er. Det er sant. Men de spurte så fint. De svarer så fint tilbake. Ja. Selv om jeg ikke kommer til å accept friend request. Hvorfor skal du se på United kamp? Det er jo kjedelig. Vet du hva annet som er kjedelig? Å se på deg spille. Trynet ditt. Det også. Men det er bra du har innsett det. Jeg snakker om trynet ditt. Nei. Ja, men da må jeg korrigere deg. Det er helt feil. For det er så kjedelig, det er trynet ditt. Trynet ditt. Alt du sier trynet ditt, da. Vet du hva trynet ditt minner meg om? Deg. Kasper! Nei, det er feil. Vet du hva trynet ditt minner meg om? No. Siden det er så kjedelig, så minner meg om Joe Biden, det. Ok. Jeg sovner av å se på deg. Ja, vel. Sov. Ok, annual scare. Det er som en video. Det er som det er en livestreamer når de skaller det her. Hæ?
du er som de livestreamere som skreller et egg. Som skreller... Ah, de... Hvorfor ler du fiskebolle? Fordi. Var det morsomt? Har du tillatelse til å le? Ja, hvem har jeg tillatelse til å le? Kikk, kikk, kikk. Ja, jeg må blokke her, ass. Jeg må blokke. Ja, jeg må blokke. Han har begynt å skjønne at det er kødde nå. Han blir ikke redd lenger. Helsingen. Maka, Dino! Her er det nøyen. Ulle! Du fikk ikke en blå token, du. Eller kille. Eller lambo. Au, Dino har krig. Hvor er den jækla skitta? Fjern der. Hæ? Fjern der. Hæ? Fjern deg. Hæ? Der er det noen. Hva sier du gjennom både min? Åh, hva er det? Nok. Dino, du er en løk, du vet det. Du er en fløkken løk. Hvem? Ah! Hun skal få meg nok av kalka igjen. Dino, rett over her. Neida. Fabrice, bruk sildet ditt. Mm? Bruk sildet ditt. Hva er sildt? Sild den lille blå. Sånn. Ja, sånn, ja. Å, jeg tror det var jeg som ble rebootet. Neida. Har du healing over din? Helsingen. Kan heale henne her, jævlen er det. Kom til daddy. Hva? Han er dritlov. Hvor er det? Ah, du har 8 liv. To stykker. Tell om det ligger et... gå ut igjen, det ligger et menneske utover. Jeg dropper deg. Til høyre. Nei, det var... jeg droppet gunnen ut her. Nei, det er det. Hva heter VN, Callum? Kasper. Ah. Hæ? Helsikken! Ah! Ta granaten og spray din enemy. Hvor skal dette gå bra? Granaten bak deg. Jeg er urennlig, du sa... Leif, du kan ikke joine. Du sa du kunne fordi jeg er rally. Jeg kan adde deg siden du er rally. Det kan jeg. For jeg allerede... Jeg har allerede deg på vennelista. Fabrice, nå slutter streamen. Hæ? Nå slutter streamen. For meg så er det... Det er etter den kampen her. Men dere kan bare fortsette å spille om dere har lyst. Åh. Okay. Odin, hva sier du? Odin! Mm? Hva sier du? Du, what? Jeg vet ikke. Jo. Da kan du ta det etter kampen, da.
Hva tid er den ferdig? Nei, ja, fotballkampen er ferdig om 2 timer. Men jeg tenkte etter den Fortnite-kampen. Så kan dere diskutere om dere skal spille videre eller ikke. For om 2 timer så sover jeg. Ja, det er sant. Jeg skal opp 6 timer, liksom. Det er det. Nei, ikke sant. Det skal jeg faktisk gå i. Eller faktisk ikke. Det er rivet. Jeg skal natte på deg. Litte. Ja, det ville vært smart. Men du skjønner, Kasper er ikke så smart. Det har vært mer verdt å stikke og ta... Reboot en annen plass. Ja, hvis han er smart, så... Ja, liksom det er pinga. Ja, hvis han er smart. Men han er ikke smart. Så det går ikke. Det går ikke. Se nå. Kommer du noen gang til å spille kreativ igjen? Liksom, hvor alle kan bli med? Ja. Ikke gjort det på... Men... Selvfølgelig. Jo mer disrespekt, jo mindre lysten jeg til å liksom gi folk sjans til å være disrespektfulle, sant? Så grunnen til at det har vært mindre kreativ er på grunn av at de som er mer kreativ ikke følger de reglene jeg setter. Det er vel forståelig. Hva skal vi gjøre nå da? Vi kan starte med å gå til lobby. Jeg har hørt at mikken til Alfa legger den i. Hæ, nei! Meg! Du må fikse nettet ditt, kompis! Når du ikke sier det med jeglene, at de ikke fulgte jeglene, og det er der... Nei, det er wifi-en din! Nei, det er wifi-en din! Hva snakker du om? Jeg har null ping. Samme her, jeg har null ping og helt velfungerende mikrofon. Sikker på det? Ja. Vil du bli kicket, eller? Kick. Ok. Sånn. Eit, folkens. Vi snakkes. Det var hyggelig. Peace out. Sånn. Fiskeboller har spilt i dag. Står jeg køen sånn. Rally. Du ville bli med, men du må respektere køen her. Du er nummer 8 i køen. Rally, understrekk, on, understrekk, TT. Kanskje du edder Fabrice 944 rally? Skal jeg akseptere det? Skriv meg på igjen. Ok, få se. Sånn. Kan jeg bli med? Jeg er ferdig, jeg skal se på United-kampen. Sist kan jeg bli med. På mandag til fredag så er det 19.30. Da er det nesten kun VIPs. Og så klokken... Alle kan bli med. Det står i bio, men hva tid alle kan bli med. Men jeg skal skrive det her. 13 til 14. Mellom mandag... Nei. Fredag... Og se på lørdag og søndag. Sånn. Lager en kopi, bla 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 bla. Hjem. Nedlastinger. Ja. Sånn. Da er det sånn, da er det ferdig. Ok. Takk for i dag, folkens. Det går ikke an, kan du prøve å edde meg? Jeg har tatt av Fortnite, men jeg kan prøve neste gang.
Eller skriv det på Snap. Skriv det på Snap så lagrar jag bara snappen och så lägger det till nästa gång jag spelar. Ja, men folkens, jag ska se på kamp nu. Så jag ska logga ut nu. Det du har lust att säga, då kan jag se det senare. Men snäggis, det var hyggligt. Peace.